Det jeg kom på i natt. Vi sluttet den fortellingen når jeg kom til Kautokeino, og den fikk en litt brå slutt. Jeg skulle fortalt mer om hvordan jeg ble mottatt av folk. Og hvordan var det her i Kautokeino da? For det ble annerledes. Det var ingen som spurte meg hvem jeg var, men hva jeg drev med. Det var ikke noe sånn samehets eller noe. Så jeg vil gjerne at vi fortsatte litt grann det der. For jeg ble veldig, veldig godt mottatt i Kautokeino av befolkningen. Alle hjalp meg. Alle var hyggelige og grei. Døra stod åpen i alle husene. Og jeg skal fortelle om om han tullingen som skulle kjøre den til jul. Du vet, det var jo bare unge gutten, selvfølgelig. Fant ut at vi måtte jo ha Rudolf til jul og nyttår. Men han Rudolf, han gikk sånn langt inn på Østfjellet, han. Og da måtte vi jo se å få han hit. Og jeg maste og hullet i huet på Ole, Inger Marie sin bror. Og sa, du må jo, vi drar og henter kjørerein, kan du skjønne. For Heika hadde også kjørerein i den flokken. Vi må jo inn og hente kjørerein til jul. Vi kan ikke være uten kjørerein, Rudolf til jul. Ja vel. Til slutt så hadde jeg mast så mye at han skulle bli med. Og da Antti, han husker du like du. Han var vel død for lengst. Antti var jo sønn til Per Oskar. Vi var veldig mye sammen. Antti var med, og Ole var med, og jeg. Kjørte vi før jul ned elva. 30-35 kuldegrader var det. Ned til Hemogetti. Der stoppet vi. Og jeg hadde på meg en sånn der pakas, sånn amerikansk pakas som vi hadde fått. Det var jo ikke 35, vi var frøs i hjel. Når jeg kom ned til Hemogetti, så kom hun der og så på meg. Jeg var ristet på det. Herregud, Ivan, skal du dra til fjells med det der? Av med deg. Hun hentet mannen sin pesk og dro over huet på meg og på. Du må ha pesk når du skal til fjells. Kan du ikke dra til fjells med det der tullet der? Og hun hadde jo evig rett, det hadde vært antagelig frøs i hjel. Så dro vi inn på Østfjellet. Og vi fant jo, Ole var jo kjent, så han visste jo hvor den flokken var. Og der overnattet vi i Lavo sammen med de fløtsamene som var der inne. Det gikk greit det. En bikkje til hver. Så en bikkje måtte du ha, så du holdt varmen. Men så jeg vet ikke hva som hadde hendt ut på morgensiden, så forsvant bikkja for at det var antagelig rev eller noe sånt som var utenfor. Da var det litt kaldt. Og da fikk vi hentet, da var jeg i flokken og hentet de kjørereine våre. Inklusive Rudolfen. Ole var sur og sint fra vi reiste til vi kom tilbake igjen. Hva faen skulle vi midt på svarte vinteren og hente de kjørerne, kunne vente til etterpå, etter jul. Men, jeg fikk nå i alle fall kjøre den, og fikk levert tilbake igjen pesken. Men sånn var det. Da viste folk omsorg for hverandre. Hun så det at jeg hadde ikke klær til å dra til fjells med. Jeg hadde jo ikke så godt greie på det her. Jeg fant at det var vel
Ja, det var i 56. Men Ivan fikk nå iallfall reinen sin til jul. Og til nyttår. Jeg tenkte på hvor kaldt det var. Og Inger Marie og meg, vi kjørte til Biltasletta, for Inger Marie sin søster Berit bodde jo den gangen i Biltasletta. Hos Lema og Johan sitt hus. Og vi kjørte, og nei, så sier det til Inger Marie, du får sitte, kom igjen, vi setter oss i en slede, det er i alle fall varmere når vi sitter to i en slede. Oi, oi. Og de der båndene på lua mi, de frøs fast i håret til Inger Marie. Ja, ja. Det gikk jo bra. Vi hadde jo reinskinn i sleden som vi hadde over oss. Og jeg husker så godt vi kjørte nedover elva. Det var klart og fint vær. Men kaldt. Det var mye kaldere om vinteren på den tiden. Ja, ja. Det har vært mye å oppleve i Kautokeino.